Sverre Jølstad en av den evangelisk-lutherske frikirkes mest kjente nestorer, og var i to perioder øverste leder for frikirken som synodeformann. Vi har i to programmer samtalt med han rundt store livsspørsmål, men her får vi høre Jølstad som forkynner, hvor han tar opp årsaker til tvil og hva som er tro i bibelsk forstand. Bibelen inneholder beretninger om ganske alminnelige mennesker, hvordan de møtte den Herre Jesus Kristus, hvordan de tvilte, hvordan de stilte spørsmål, hvordan de feilet. Men først og fremst forteller den om han som møtte mennesker med tillit, han som kalte mennesker. Denne boken inneholder altså ikke sånne helteskildringer og er solskinnshistorier. Nei, den forteller om mennesker som tvilte, men som også kom til tro. Jeg tenker på kretsen rundt døperen Johannes. Der stiller Johannes spørsmålet, er du den som skal komme, eller skal vi vente en annen? Tenk han som så frimodig hadde pekt på Jesus og sagt, se der Guds lam som bærer verdens synd. Han kom i tvil. Er du den som skal komme, eller skal vi vente en annen? Og i kretsen rundt Jesus også, der møter vi tvileren Thomas. Vi møter disiplene når den oppstandne gir dem misjonsbefalingen og sier, gå ut og gjør alle folkeslag til mine disipler. Da faller de ned og tilber ham. Men noen tvilte, står det. Hva er årsaken til tvilen? Årsaken er kanskje for sterkt sagt, hva er årsakene? For det er mange ulike årsaker til tvilen. Det har med personlighetstyper å gjøre. Noen har lettere for å tro det de hører, det de leser, enn andre. Noen er altså mer skeptiske, analytiske. I kretsen rundt Jesus var det også sånn. Der var en spontan og utadvendt Peter. Der var en hissig Jakob. Der var den grundige og systematiske Johannes. Der var tvileren Thomas. Men Jesus, han kalte på alvor alle sammen, uansett personlighetstyper. Jesus vender seg også til den som er skeptisk og tvilende av legning. Og så er det noen som kommer i tvil på grunn av de forholdene som møter dem i livet. Livskriser kan føre til troskriser. Jeg har sett det mange ganger i løpet av den tjenesten jeg har fått lov å stå i. Jeg tenker på, jeg har stått ved en liten barnekiste på sykehuset. En mor og en far som hadde bedt om, lengtet etter og håpet å få et barn, strevet med det. Og så fikk de en liten pike. Så levet hun bare noen dager, og så døde hun. Da er det ikke så lett å tro. Tro på en allmektig og nådig Gud som har omsorg og som bare vil oss vel. Så lenge livet går slik vi hadde håpet, trodd og bedt om, er det kanskje ikke så vanskelig å tro på en nådig og god Gud for mange mennesker. Men når livet blir helt annerledes, når vanskelighetene kommer, da er det ikke så rart. Det er ingen av oss som er helter.
Heller ikke om en våger å kalle seg en kristen. Vi er ganske alminnelige mennesker som påvirkes av det som møter oss. Og tvilen kan ofte være vanskelig. Det er en tilstand av uvisshet om fundamentet for troen. Denne boka inneholder den sannheten, forteller den om livet. Noen ganger så er det mitt inntrykk at jeg kan møte mennesker som bruker tvilen nærmest som en mur, som et panser. En vil ikke tro. Andre ganger, og det er det jeg hadde lyst til å si litt mer om, det er når mennesker sier til seg selv, jeg ønsker å tro, jeg vil tro, jeg prøver å få det til, men jeg makter ikke. Og slike oppriktige mennesker, slike oppriktige tvilere, hadde jeg lyst til å understreke, for hvis du legger troen din og begynner å betrakte den under lupa, for å si det sånn, under mikroskopet, og gransker den, da er det lett å tvile på sin egen tro. Da sier jeg til meg selv at troen min er ikke sterk nok. Jeg er ikke overbevist nok. Det er ikke varme nok. Det er ikke nok av opplevelser. Jeg er visst ingen troende, og dermed ingen kristen. Men et menneske som tenker sånn, legger egentlig tyngden på feil sted. Det er jo ikke troen som frelser, er det det? Er det min tro som frelser meg? Nei, det er det ikke. Det er Jesus som frelser. Det er han vi tror på. Vi skal få lov å feste blikket ikke på vår egen tro. Det er så lite oppbyggelig. Vi skal få lov å feste blikket vårt på Jesus, han som er troens opphavsmann og fullender, som det står i Hebreerbrevet kapittel 12. Kristen tro er en tro på Kristus alene. Det er ikke en tro på egne gjerninger, egne stemninger, egne følelser, egne opplevelser. Troen er som en tom hånd. Hånden, den kan være stø og fast, men den kan være skjelvende også. Og det avgjørende når det gjelder å ta imot en gave, det er ikke om du er så trygg og stø, eller skjelvende og engstelig, men det er om du rekker ut hånden og tar imot. Vi skal ikke behøve å være så opptatt av hva vi selv føler og får til. Vi skal få lov å være opptatt av hvem Jesus er, hva han har gjort i mitt sted og for min skyld. Og så skal jeg få lov å komme til Jesus med mine synder, og så skal jeg få lov å ta imot hans rettferdighet. Jeg skal få komme med min skam og ta imot hans ære. Komme med mine nederlag og ta imot hans seier. Det er det en av og til har kalt for troens bytte. For det avgjørende, det er ikke troens mengde, men det er troens innhold. Det viktigste er ikke troens styrke, men det er troens retning. Det er ikke at jeg tror, men det er hvem jeg tror på. Jeg vet på hvem jeg tror, skriver apostelen. Og det er noe av det som har vært viktig
for min del som forkynner og som sjelesørger, det er å prøve å hjelpe mennesker til å se bort ifra egne prestasjoner, egen tro, egen opplevelse når det kommer til det også. Det er å se på den herre Jesus Kristus. Hvordan kan vi hjelpe mennesker fra tvil til tro? Egentlig er det ikke et eneste menneske som kan det. Ingen forkynner, uansett hvor dyktig en er, hvor erfaren en sjelesørger måtte være. Det er bare Gud som kan gi troens gave til mennesker som tar imot. Når jeg sto til konfirmasjon, så pugget vi Luthers forklaring til den tredje trosartikkel blant annet. Og der sier han: «Jeg tror at jeg ikke av egen fornuft eller kraft kan tro på Jesus Kristus, min Herre, eller komme til ham. Men den hellige ånd har kalt meg ved evangeliet.» Og det betyr altså: jeg tror at jeg ikke selv kan få til å tro. Jeg greier ikke det. Det er Gud som gir troens gave. Og det gir han ved evangeliet, altså ved de gode nyheter som vi finner i Det nye testamentet. Det er når en bærer disse nyhetene frem, forteller om hvem Jesus er, hva Jesus har gjort, hva han kan, og en løfter ham fram slik at mennesker får se og får høre om det han har gjort. Det er da Gud gir troens gave til dem som hører. Det understrekes jo så mange steder i Bibelen, i Det nye testamentet. Tenk, hva var de opptatt med på pinsedag? Jo, de var opptatt med å høre. Det var en forkynnelse, en utlegging av Bibelen, av Det gamle testamentet. Peter forteller Israels historie. Og når han har fortalt den, så sier han: dette har fått sin oppfyllelse i Jesus. For så mange som Guds løfter er. Og Bibelen er full av Guds løfter. I ham har de fått sitt ja. I ham har de fått sitt amen, står det i Det nye testamentet. Løftene peker framover mot Jesus. Det var jo derfor Paulus, for eksempel når han kom til et nytt sted, så samlet han mennesker, og så fortalte han dem de gode nyhetene om Jesus Kristus. Og når de hørte dette, da står det blant annet: da åpnet Gud hjertene deres, slik at de forsto at det var sant. Og Herren åpnet hennes hjerte, så hun hørte på det Paulus sa, står det om en kvinne i apostelgjerningene, kapittel 16. Og så sier Bibelen videre at troen kommer av det budskapen hører, og budskapet kommer av Kristi ord. Og derfor har jeg så lyst til å si til deg, du som ønsker å komme ut av tvilen, du som ønsker å komme til tro på den herre Jesus Kristus, du skal, for å sitere et gammelt råd som kristne mennesker har formidlet gjennom mange, mange år. De sa, når noen spurte hvordan komme til tro, så sa de: finn deg en høreplass, sa de.
Åpne Bibelen din. Les i denne boka. Det er mye som er vanskelig å forstå. Det er mye vi reagerer på. Men der møter vi den levende Herre Jesus Kristus. Sett deg ved radioapparatet eller TV-apparatet som du sitter nå, og hør. Hør de gode nyhetene. Og da kommer troen til den som vil ta imot. Det er kanskje en enkel, liten beretning, dette. Jeg har bare hørt den fortalt om søndagsskolelæreren som spurte barna i klassen hvordan kommer Jesus inn i hjertene våre. Og det var visst ikke så lett å svare på, men det var en liten gutt som rakk opp hånda, og så sa han, han kryper igjen gjennom ørene våre, sa han. Hvordan kommer Jesus inn i hjertene våre? Jo, han kommer når vi hører, når vi leser, når vi oppsøker en kristen menighet. Det er ikke en eneste kristen menighet som er feilfri. Det er nok av feil og mangler alle steder. Men midt i det hele så lyder det et ord ifra den levende Gud. Du vil møte mennesker som kan fortelle deg om hva Jesus har gjort, hva han har gjort i deres liv, og som kan hjelpe deg på veien videre gjennom livet. Noen ganger så tenker jeg på en av Jesu disipler, Thomas, han som tvilte. Og han sa, nei, hvis ikke jeg får møte ham og ta på ham, så vil jeg ikke tro. Men han, når han møtte Jesus, så sier han, min Herre og min Gud. Jesus støtte ham ikke bort. Med tvilen og alle spørsmålene. Han sa ikke, først må du komme til klarhet både i det ene og det andre. Du kan få lov å komme akkurat slik som du er. Og slik skal vi få lov å komme. Det er en sang i, eller salme i salmeboka vår som jeg er blitt så glad i. Den er skrevet av domprost Erling Tobiassen. Han skriver om tvilen. Og i flere vers så understreker han hvordan, tross all min tvil, jeg har deg kjær, sier han til Jesus. I det siste verset så legger han vekten på Jesu kjærlighet til ham. Og så sier han, å Herre Krist, for dine føtter, jeg legger tvilens tanker ned. Gi vår igjen om frosne røtter, og skjenk mitt trette hjerte fred. Ja, Herre, kom og vær meg nær. Tross all min tvil, du har meg kjær. Så kan vi som er underveis, få lov å komme med våre spørsmål, med våre protester, med våre tvil, komme til ham og si, Herre, ta imot meg akkurat slik som jeg er. Gud velsigne deg også til å gjøre det. Amen. Thank you.